Over 3 milliarder mennesker er i dag direkte avhengig av det biologiske mangfoldet som er i havene våre verden over. Men vi er jo alle indirekte avhengige på en eller annen måte. I dag er fiskebestander overutnyttet, havet det er mer forurenset enn noen gang, og store plastikøyer flyter rundt i verdenshavene, plastikk som en gang kom for oss mennesker. Mange ser dyster på fremtiden for våre verdenshav. Men det er ikke for sent. I 2021 så drar seilskipet Star Solemcul ut på en historisk jordomseiling. Og på denne jordomseilingen skal de fungere som en ambassadør for havnasjonen Norge. Men ikke minst skal de spre kunnskap om hvor viktig havet er for en bærekraftig utvikling. Og kunnskap er kanskje noe av det beste redskapet vi har til å løse de globale utfordringene vi står overfor i dag. For med kunnskap kommer nye og bedre løsninger som skal ta med oss inn i fremtiden. Ocean Minded er appen som setter kunnskap som hovedfokus. I appen kan du lære om alt som er viktig med havet. Du kan konkurrere med venner og familie, kollegaer og hvem som er best om bærekraftig utvikling i sjøen. For å sikre en sunn og god økonomi til Ocean Minded baseres produktet på abonnementmodellen hvor man betaler periodisk for å bruke appen. Dette sikrer både videreutvikling samt drift.